Boikott av russiske og belarussiske utøvere er igjen blitt et tema. Denne gangen er det ordføreren i Trondheim som uttaler at Russland ikke er velkommen til byen i forbindelse med neste års VM på ski i Granåsen. Dette gjelder også russiske utøvere under nøytralt flagg. Kenneth Ranum, ordfører i Trondheim fra Høyre. Hvorfor er ikke russerne velkomne i Trondheim? Nei, jeg synes det er viktig for oss som er vertskap at vi er veldig tydelige på akkurat det der. Vi ønsker å gjenskape 1997-opplevelsen, fantastiske dager i Granåsen. Og da mener jeg at så lenge Russland er inne i Ukraina og driver den krigen de driver der, ikke tar et ordentlig oppgjør med doping og korrupsjon, så mener jeg at FIS bør stå på at de skal være utestengt, og at vi kan ha et arrangement, et rent arrangement i Trondheim. Men dette er ikke Trondheim by som kan bestemme? Nei, jeg vet at det ikke er det, men jeg synes det allikevel, det er for viktig, og derfor blir det riktig å ta det opp på den måten vi nå gjør, og forhåpentligvis så får vi med sponsorer og andre billettinteressenter til å utøve et felles press på FIS, og skulle man komme så langt at FIS åpner opp, så er det jo et håp fra min side at vår egen nasjonale regjering da nekter visum til dem som ønsker å skal komme og delta under nøytralt flagg. Mm. Tidligere skipresident Erik Røste, du er Norges representant i det internasjonale skiforbundet FIS, som består av 21 stemmeberettigede. Ja, kan det skje at FIS sier ja til Russland og Belarus, at de får delta under VM i Trondheim? Ja, la meg først si at jeg er veldig glad for at ordføreren i Trondheim er så tydelig. Jeg tror ingen i FIS er i tvil om hva jeg mener i den saken her. Så lenge det brutale angrepet på Ukraina og det ukrainske folk, så vil jeg arbeide for at russerne fortsatt og belarusserne fortsatt skal være utestengt. Dette her er et meningsløst angrep på menneskeretten. Og jeg ser at noen forsøker å gjøre det til et snakk om jus eller rettsregler eller menneskerettigheter. Dette her er en internasjonal verdikamp som jeg mener at idretten ikke kan stille seg på utsiden av. Det har vært helt krystallklar på internt i FIS. Og PT per dags dato så er jo både russiske og belarussiske utøvere ikke velkomne til FIS-konkurranser. Det er veldig tydelig. Men hvor splittet er FIS i spørsmålet om russisk deltakelse? Så langt så har det ikke vært noen stor splittelse i det. Så langt så har jo FIS fulgt IOC i sine anbefalinger. IOC var veldig tydelige da angrepet startet i februar i 2022, og de anbefalte veldig tydelig alle internasjonale særforbund om å ikke eller utestenge russiske og belarussiske utøvere. Så langt så har FIS fulgt den anbefalingen. Nå har jo IOC endret sin mening. Jeg vet ikke om jeg skal si overraskende, men jeg i hvert fall synes det er veldig trist at de har gjort det. Det er først, etter min oppfatning, når noen tar til vettet og slutter med det meningsløse som pågår nå, at vi først kan invitere russiske og belarussiske utøvere igjen. Ranum, hvordan kan Russland eventuelt bruke det propagandamessig hvis de får delta under VM? Jeg mistenker jo at russerne er mennesker, de er jo mennesker på lik linje med oss nordmenn, og når du ser egne idrettsutøvere prestere og prestere godt, så gjør det noe med liksom å nøre opp under med nasjonalfølelsen og stoltheten, og med det tror jeg det kan bli brukt i henseende som ikke er ønskelig, da, all den tid situasjonen er sånn som den er i Ukraina. Så jeg håper jo at FIS står fast, for jeg klarer ikke å se hva som har forandret seg siden IOC utestengt russiske og belarussiske utøvere. Jeg skjønner ikke hva som har skjedd for at man nå skal begynne å endre mening. Jeg håper FIS ikke gjør det, og jeg håper at FIS står fast på at de ikke skal få lov til å delta i Trondheim, i Granåsen, om et år. Røste, hvordan blir prosessen videre? Ja, prosessen PT så er jo som sagt utøverne utestengt, så det trengs jo et nytt vedtak til. Nå har jo etter det siste vedtaket i FIS Council, som var i oktober i 2023, så har jo da IOC endret sin anbefaling. Så med stor sannsynlighet så vil jo det her havne på bordet igjen i FIS Council da i juni, når vi skal ha vårt neste ordinære møte. Så det er vel egentlig den videre prosessen. Ja, men veier IOCs vurdering tungt nok til at det kan bli en endring også i FIS? Det
tør jeg ikke å spekulere i. Jeg tror jeg bare må si det jeg gjenta det jeg sa innledningsvis. Jeg kommer til å arbeide veldig klart for at utestengelsen skal stå ved lag. At utøverne ikke ønskes velkommen til neste års konkurranser heller. Hvordan den diskusjonen og eventuell utfall av det kommer til å bli, det tør jeg ikke å spå noe om. Ranum, hvorfor er denne saken så viktig for deg? Ja, fordi at jeg skal nå sammen med 200 000 andre trondhjemmere være vertskap for et veldig stort idrettsarrangement som tiltrekker seg stor oppmerksomhet. Og da synes jeg det er veldig viktig for oss at vi tydelig markerer hvor vi står hen. Og jeg står nå fast med at jeg skal hjelpe Røste og andre hvis jeg kan gjøre det med å utøve press på FIS og få dem til å stå ved den beslutningen de har som gyldig i dag. Ja, hva betyr det, Røste, at Trondheims ordfører er så tydelig? Ja, det er et veldig klart og tydelig signal. Og jeg har jo også registrert at det er sponsorer som også har vært ganske tydelige i den diskusjonen her. Det er klart det vil veie ganske tungt. Og så er det som ordføreren også sa, at til sjuende og sist så har jo også norske myndigheter noe som de kan mene om det her. Og hvis de også legger litt press på, så vil det klart kunne være avgjørende. Skivhjemmen, det er om et drøyt år. Takk skal dere ha, Erik Røste fra FIS og Trondheims ordfører Kenneth Ranum.